Jeg Marius, og jeg har vært ute en vinternatt før. Jeg har kjempet meg ut av en bygård med 20 knivstikker i overkroppen, og jeg har vært langt nede i kjelleren. I dag jobber jeg mot næringslivet og folks arbeidsplasser. Jeg har med meg en verktøykasse som jeg mener alle kan dra nytte av. Noe av det jeg prater om er den indre stemmen. Kritikeren som bor i oss, som gir oss skam, dårlig selvfølelse og generelt drar oss ned. Den er vi nødt for å få kontroll på. Jeg snakker også om indirekte arbeidskultur og hva hver og en bringer til fellesskapet. Det å ha gode kollegaer som fungerer som hobbypsykologisk sparringspartnere med raushet og et smil er noe av det viktigste vi kan ha rundt oss. Vi trenger klisjeen kaffepraten, god gammeldags fysisk aktivitet, og det er ved gode rutiner at vi mennesker funker best. Jeg kommer gjerne innom og besøker deg og din bedrift. Du kan invitere meg på en inspirerende lunsj, fagdag, kickoff, til og med julebord. Med meg i bagasjen har jeg masse energi, livserfaring og en god dose humor.